stemningen god, eller? Ja! Ja, moro med russevandring. Vi kan starte med stemningsrapport. Hvordan har stemningen vært frem til i dag? Eller frem til nå? Ja, jeg gleder oss veldig da, og vi har forberedt oss godt og hatt mye kommunikasjon med politiet, så alt er ganske bra planlagt, så vi gleder oss veldig. Ja, kan du fortelle litt om sikkerheten rundt i dag? Nei, altså nå har vi fått på oss refleksvester litt sånn da, så er jo da følget reglene der jeg putter opp mot oss, og holder oss på rett siden veien, altså. Ja, ikke sant? Er det viktig å ha raske briller i russetiden, ja, eller? Ja, det er nesten selvfølgelig. Ja, jeg ser det. Ja, hva forventer du for dagens tur, da? Nei, jeg forventer at det blir jævlig bra stemning og koser oss i dag. Jeg er en ballende gutt, du er bare min. Jeg er lønn tusen. Jeg holder da meg bare fucking. Jeg tar kitten her, hei på min. Ja, hvordan er stemningen så langt da? Nei, det er helt nydelig. Ja. Det blir noe bedre senere. Ja, dere har en lang gåtur foran dere. Hva tenker dere om det? Nei, det er helt greit. Det er noe tradisjon. Ja. Viktig å holde på tradisjonene. Ja, ja, ja. Hvor, når er det dere tror dere er i Øvra? Nei. Sjau, kanskje. Er det egentlig så farlig? Sjau, åtte. Ja, kanskje. Hvis dere er riktig heldige. Ja. Skal dere stoppe noe sted underveis, eller? Ja, det er fire stopp underveis. Ja, ikke sant? Eldegard. Ja. Hvis du blir på Eldegard. Ikke sant? For så er det alle bra at alle er med og ikke går med folk, liksom. Ja. Gleder du deg til fet russetid, eller? Ja. Ja. Er det greit å ha ikke ha korona? Ja, det er greit. Vet du hva, gutter? Ønsker dere en riktig god feiring videre. Jo, tusen takk. Yes, ha det. Fortsatt deg, du også.